Det her synes jeg utrolig bra. Her tar vi pause klokka tre, og så det så mange som blir med inn igjen. Det synes jeg fantastisk. Og det viser jo at dette her et viktig tema. Vi på oppløpssida, vi skal være ferdige til fire. Vi må faktisk være ute av salen klokka fire. Så fem på fire det liksom, da det ferdig her. Men det lov å henge i kaféen og diskutere videre. For det her vel en tematikk som vi ikke blir ferdig med nå. Og det ikke sikkert vi har blitt helt enige med oss selv heller. Hva mener vi? Vi litt enige med det innspillet, og litt enige med det, og så vi litt uenige med oss selv. Og, så, og det bra, for det tegn på at vi reflekterer. Det det som gjør oss til mennesker, at vi kan reflektere over oss selv og vårt eget liv, over det vi inntrykket som vi utsettes for. Da ser det ut som panelet klar også. Vi hadde en taleliste som vi ikke ble ferdig med i forrige runde, og da det du som sitter i sånn sennepsgul jakke der, som først ute. Vær så god. Ja, hei. Sissel Lommersand heter jeg, og jeg kommer da fra barneombudet. Så jeg kommer litt med sånn kjedelig byråkratprat inn. Samtidig som jeg føler meg litt sånn schizofren uten å dra til forrige taler fordi jeg har en bakgrunn fra teater og film sånn at jeg sitter liksom med litt den kunstneriske tanken bak der et sted også men jeg bet meg litt fast til det som du spurte om noen ganger dette her om må vi ta vare på bare en når vi da kanskje må skade mange eller nei, unnskyld, mange, når mange må få informasjon Nej, ja, det vi kan redde mange. Ja, riktig, riktig. Og da kommer byråkraten inn, fordi at i Norge så har vi, eller i del andre land også, så har vi barnekonvensjonen. Og den en del av norsk lov. Det ble den i 2003. Og den har vært såkalt ratifisert, for å være litt sånn just, siden 1989. Og den ble jo laget nettopp med tanke på at barn og unge, og når jeg sier barn så det faktisk da helt frem til de 18, de trenger en ekstra beskyttelse. Og derfor ble den barnekonvensjonen laget, og det derfor man har et barnebud, for man trengte en talsperson. Og i den barnekonvensjonen så det 42 artikler, og en av de som står aller sterkest der retten til beskyttelse. Og det gjelder da alle. Man kan ikke liksom offre noen på et alter og si at ja, men resten trenger å få vite om det. Men det ikke så enkelt. Fordi at barnekonvensjonen sier også at barn og unge har rett på informasjon, og så har de rett på kunst og kultur, og så har de rett, ikke minst, til å bli sett og hørt. Og det gjør den jo ganske kompleks. Det ikke så lett å forholde seg til barnekonvensjonen, men vi pliktet til å forholde oss til den, fordi den norsk lov. Og selv om kunsten sikkert noen ganger bryter grenser og skal gjøre det, så har den faktisk også et... Den nødt til å ha i bakhodet barnekonvensjonen. Og da tenker jeg at en av de tingene man gjør ved å ta den på, ha barnekonvensjonen i bakhodet, å ta barn og unge på alvor. Og da synes jeg det som Nasjonalmuseet gjorde, og ikke bare fordi vi var inne og snakket med dem, men de har jo gjort et utrolig, synes jeg, fint arbeid. De spurte oss om råd, og vi ville sikkert egentlig sagt at er det noe så sikker på at dere har lyst til å vite dette til barn og unge? Men de gjorde det likevel. Og de gikk ut, fordi de trodde på at dette en kunstner som har noe kunsthistorisk viktig å vise til, og vi sier noe om samtidskunsten som viktig. Men de spurte barn og unge, eller ungdom i dette tilfellet, fordi den skulle opp til videregående skole, og hørte hva de hadde å si, og fikk sikkert noen vekkere også, for de kan ofte si noe annet enn det vi tror. Og det helt riktig, mange av de kommer med ting og tenker, dette ikke så farlig, men det synes jeg farlig. Og så det en siste ting, og det at de like forskjellige som oss. Det veldig fort å generalisere og tenke at de veldig... Men de sitter sikkert og har like mange forskjellige tanker i hodet som det vi har like tanker i hodet nå. Men det må du også få lov til å ha. Så jeg tror, som sagt, det som jeg synes Nasjonalmuseet gjorde, nettopp det at de tok det på alvor, tok tematikken på alvor, viste det de hadde å vise, men tok ungdommene inn og gjorde det de kunne for å beskytte dem, sånn at de hadde muligheten til å beskytte seg selv, og muligheten til å ha en voksen eller seg selv til å lese informasjonsmateriell i utgangspunktet, da har man gjort på en måte så mye som man kan. Da har jeg Håkon Skoge på nummer to her.
Ja, dette synes jeg vanskelig. Men jeg har lyst til å komme med en refleksjon. Altså, vi snakker om spennet mellom farlig kunst og ufarlig kunst. Og kanskje er det den ufarlige kunsten som kan være litt farlig i sin likgyldighet. Kanskje vi har sendt ut mange produksjoner som har gått, nå setter jeg på spisen, litt på samlebånd, og så har vi ikke vært helt bevisste. Og her ser jeg et potensiale. Kanskje kvaliteten med å formidle farlig kunst er at vi selv blir mer bevisste. Jeg blir glad når jeg hører deg snakke den energien som oppstår på hver skole. Kanskje det er nettopp den farlige kunsten som kan styrke dialogen og kommunikasjonen mellom skolen og oss som tilbyr det av. Så jeg ser en utviklingspotensiale her, viktigheten av formidling av god, farlig kunst. Da var det du, ja, du med brillene der. Var det ikke? Jo, ja. Ja. Jeg vil bare tilbake til Buskerud, for det jo på en måte deres avgjørelse i stor grad vi diskuterer her, ved siden av mye annet, og stille dem et spørsmål som følger opp det jeg egentlig sa i stad, som handler om, altså jeg synes at når de sier at de ikke stoler på at alle skolene har ressurser eller potensiale til å følge opp forestillingen som de burde, og derfor avlyser forestillingen, så mener jeg at de har spilt for litt. Det synes jeg alvorlig. Men jeg vil spørre om det kanskje kan være mulig å tenke litt utenfor boksen og faktisk gå inn og legge og ta det ansvaret som arrangør i den kulturelle skolesekken og sende da for eksempel en psykolog med forestillingen som kan ta ansvaret for etterarbeidet sånn at det ansvaret ikke ligger på skolene og ikke ligger på kunstnerne, men faktisk på de som formidler denne kunsten ut og om de vil være villige til å betale for det og da ta forestillingen inn igjen. Jeg vet ikke om Buskerud vil svare kort på det. Billig? Billig vil svare på det fra Telemark? Neida, neida, Billig. Jeg skal skrive deg på lista. Tone for ordet. Ja, Billig her. Hei. Jeg er over med min forkylning nesten nu, men jeg litt skrovlig. Men i hvert fall, jeg har tenkt meg en del saker her. Jeg kanskje har svar på det, ja. For det første så er jo Telemark og de fleste fylkene i samme situasjon som Buskerud. Alltså nämligen att man inte har en scenkunstkonsulent eller producent då, som ska, kan följa med ut och följa upp. Så det gjorde ju Gry här och det är ju väldigt otroligt bra. Och det är väldigt exklusivt då, att man kan göra det. Men vi andra, vi kan inte det. Jag jobbar med kulturella skolsäcken sen för den kom för 13 år sedan. Det är inga fylke som har tid och råd och resurser till att följa upp så. Och vi har ännu mindre rå att ha med en psykolog ut. Eller en psykiater och följa upp. För då är vi inne på helbredelse och sådana saker. Va? Och det är inte vår uppgave. Vår uppgave är att sända kunst. Inte att sända med psykologer ut. Då kan man slå sig in på att det med hälsovården och alltihopa. Men mitt andra poäng är här att jag sitter i en situation att jag i väldigt nära familj så har jag självskadare. Haft sista 5 år och sitter också och programmerar då för en kulturell skolsäcken till Mark. Så jag och Anne här uppe, vi har det sista och yttersta ansvar för vad som blir sänt ut. Det är inte scenekunstbruket för Odne och kollegor. De är producenten, de är kockarna som samlar ihop allt på det stora buffébordet. Men det är vi som ska välja ut i sista änden. Mixen som blir serverat i maten till de här eleverna där ute. Och då har vi också ansvar att inte kasta upp, om man säger så, om ni förstår vad jag menar, va? Och jag har jobbat med målgrupper i hela mitt liv nästan. Och när vi pratar om målgrupp här så kan vi inte sitta och snacka om målgrupp som en målgrupp, att elever är elever i ungdomsskolan. Om vi tänker att alla åttondeklassringar är blåa prickar, men ibland de så finns en del röda prickar också. Och det är de som är självskadade. Och det är de som har det anorexia. Va? Då har vi genast 2, 3, kanske 4 målgrupper som vi ska förhålla oss till. Och därför menar jag på, jag är lite grann enig med Buskerud där. Vi ska inte skada någon. Men vi ska inte ta chansen till att säga att om vi träffar de här röda prickarna och de mår dåligt. Så ska vi inte ta chansen. För att utifrån den erfaring jag har med den kontakten i nära familj och alla hennes vänner som också, eller några stycken som är självskadade,
de blir inte med på en diskussion efter när man ska sitta i klassen med en amatörmässig lärare och en skolsköterska eller vad heter det, hälsosyster som har diskuterat ett problem som blir lyft fram i kunsten lite grann tidigare på dagen. Då blir inte de röda prickarna med på den diskussionen alltså. Utan det blir ett allmänt pratande om det här temat bland de blåa prickarna. Men det är inte något intressant för de röda prickarna, för de förstår inte alls den världen där som de röda prickarna har. Så därför så, du som är på scen där längst till höger, så är jag väldigt med på det du säger, därför att det är ju dem vi pratar om. Vi pratar inte om målgruppa, för målgruppa den är ju de andra som tar några problem och de kan bara förhålla sig till detta som ett lite sånt, tjo hej, nu var det färdigt med den kunsten, nu kan vi gå in och hålla på med annat. Men det är de röda prickarna vi har ansvar för. Och då är det inte konstnärerna som har ansvar för dem, menar jag på, utan det är faktiskt vi som programmerar. Vi som sitter och plockar ut de här godsakerna eller äckligheterna då till barna. Det är vi som sitter med det. Och konstnärerna må bara för all del producera vad de vill. Men all mat blir inte spist av oss, utan vi tar bara ut det som vi tror fungerar och är bra mat. Det betyder inte att vi tar grandiosa och cola, men vi tar mycket annat gott. Då. Ja, tack för ordet. Katrine från Bageteatret. Och så Torbjørn. Ja, hej. Bageteatret, det var vi som var inköparna av denna föreställningen. Ved Terje Hartvigsen, min förre chef, som nu har gått av, han kunde inte vara här idag, så här sitter jag. Vi köpte denne föreställningen väldigt tidigt, länge, länge för den var färdig. Og var ikke med i prosessen på samme måte som Gry var. Det var veldig dumt, det vet vi i dag. Men da hadde vi hatt et annet utgangspunkt for å sende ut forestillingen. For vår del var det heller ikke en prøveperiode på en uke. Den var programmert for å gå høsten. Og så er det jo sånn at vi kunne ha gjort mye annerledes i denne situasjonen. Det er lett å se i etterkant. Men når reaksjonene kom og ble som det ble, og et ganske kraftig fagfelt innenfor psykiatri og innenfor dette feltet reiste seg og sa at dette er ikke bra, dette må dere ikke holde på med. Hvem kan argumentere kunstnerisk imot? Det hadde ikke vi. Vi måtte erkjenne at vi ville jo helt sikkert på samme måte som Hege Haagenrud, når hun ville lage denne forestillingen, gjøre noe bra for dette tema. Det er jo derfor man gjør det. Man ønsker å belyse en situasjon på en måte som åpner noen dører mot en lysere tilværelse. Eller for å opplyse, eller for å skape forståelse. Det slik det fungerte i Buskerud, så slo ikke det inn. Og når vi da fikk denne tilbakemeldingen fra fagfeltet, så ble det for oss umulig. Det er jo sånn, når vi programmerer og forestillingen er på turné, så er det toget i gang. Det er ikke veldig lett å akutt gå inn da og endre på ting, fordi ryktene løper foran deg og alt mulig. Brageteatret er ikke et teater som er kjent for å sende ut underholdning. Innad så pleier vi å si at vi er litt sånn begynner-grinn-teatret, nettopp fordi vi ønsker å ta opp ting som ikke er så lett for de minste barna, for mellomtrinnet, for ungdomsskolen. Og det har vi gjort så lenge vi har eksistert. Vi har hatt ansvar for scenekunsten i kulturell skolesekk i Buskerud siden det startet, og vi har programmert mange forestillinger og ikke minst selv produsert forestillinger med temaer hvor lærerne kanskje har tenkt dette er litt for mye for oss, dette tør jeg ikke å snakke med elevene mine om. Men vi har visst hva vi har gjort, vi har vært i prosessen, vi har produsert, og vi har dratt med oss fagfeltet hele veien, som gjør at det har vært løst på en veldig god måte, og som har gitt oss en veldig god standing i skolene og hos elevene. Slik at jeg vil bare si at vi er ikke interessert i å ikke snakke om farlige ting innenfor kunsten, fordi det er nettopp den muligheten vi har som kunst,
produsent og få de gode samtalene med elevene om ting som ikke så gøy å snakke om ellers. Dette var en helt spesiell situasjon på i noen lidelser som vi ikke viste det seg hadde full peiling på. Og lykke til til de som skal ha den på turné. Nå har dere fått mye gode innspill, så nå vet dere helt sikkert hva dere skal gjøre for å forberede skolene deres for forestillingen. Torbjørn? For jeg tenker, kan jeg bare komme med en kort kommentar? For jeg har jo bare sett denne diskusjonen fra utsida, og jeg ser jo at det var kanskje ikke bare fagfelt, men også media og sosiale medier. Og når den ballen ruller, så blir man litt maktesløs. For du sa at vi stod maktesløs overfor et fagfelt, men jeg tenker, ja, det gjorde man, men det var ballen som ble litt stor. Torbjørn? Ja, jeg tenker jo at vi må bruke den situasjonen til å ansvarliggjøre oss som voksne av skolene. Hvis det sånn at vi ikke kan behandle denne type temaer, så har vi bommet. Jeg opplever at kunsten en måte å ordne livet på. Livet mye vanskeligere å leve enn det som jeg i hvert fall opplever på scenen. Kunsten har for meg vært en form for terapi. Så jeg opplever jo det for min del som grunnleggende sunt å holde på med kunst. Og jeg synes det ganske pussig når Nasjonalmuseet for kunst anstrenger seg for å vise kunst som ikke skal overraske. Det sa du i sted. Vi gjorde det vi kunne for at barna ikke skulle bli overrasket av den kunsten vi viste dem. Det synes jeg overformynderi og har veldig lite med hverken formidling eller kunst eller liv å gjøre. Jeg tenker at vi må prøve å forholde oss til kunst som en del av livet. Og livet farefylt. Så får vi prøve å gjøre så godt vi kan ut av det mellom fødsel og død, men vi vet at det farlig å leve, og vi vet at vi lever i et samfunn som veldig dobbelt. Og det synes jeg vi skal prøve å utfordre oss selv og ungene våre på. Og ta opp det veldig kompliserte med å leve i et samfunn som selger våpen med den ene hånden og snakker fredsarbeid i den andre. Så at Giske snakket om farlig kunst, han jo farlig. Han jo livsfarlig. Som næringsminister han livsfarlig. Ikke for oss i så stor grad, men kanskje det også. For det vel en del, særlig unge mennesker da, som ikke så trenet som vi eldre blir i forhold til avstumpethet, men som virkelig sliter med å leve i et sånt samfunn som dette her. Ja, men altså, jeg skjønner, bare for å si det i forhold til de da, så skjønner jeg jo veldig godt at de legger opp et opplegg der, for jeg har sett ganske mye kunst av han. Så det, men da tenker jeg, det noe vits å vise til små barn den kunsten? For det jo utrolig rått, og for meg så det veldig sterk og bra kunst. Men det noe vits å lage en sånn psykologpakke rundt og sende det inn på noe? Altså det jo for voksne om samfunnskritiske forhold. Ja, det noe bare en sånn liten innspill på det. Ida, kommentar? Det første du sa da, for i forhold til at vi pakker inn i forkant, så tror jeg det var du, Ann-Kristin, som nevnte på dette med at vi gir en liten pekepinn, fordi at vi opplever at det noen da, som kan være veldig berørt, og noen av de tilbakemeldingene vi fikk fra ungdomsgruppene var at vi gikk ikke dypt inn på tema, problematiserte ikke forkant, men vi hadde en liten anelse om at dette kom til å være tema, sånn at de som ikke orker å takle det, de som ikke takler å se på det, kan for eksempel sette seg på den ytterste stolen og skli ut, ikke sant? Altså, den type ting. Så det ikke noe mer. Vi gikk ikke mer i dypten enn det. Kommentar fra Gry, og så Runi og Per-Odd etterpå. Ja, jeg synes jo det veldig viktig å ha utgangspunkt til kunstverkets virkemidler når vi diskuterer et kunstverkseffekt, og flere her har kommet med analyser av
det grenseløse i løpet av diskusjonen i dag, som jeg lyttet til, og det viktig å høre at Runi har, for deg har det vært en emosjonell forestilling, jeg har analysert den mer distansert, Sissel og Torbjørn kommer begge to med innspill om en dobbelhet. Sissel synes det kanskje, og du fra Kulturdepartementet, synes det en kanskje svakhet ved forestillingen. Og da, sånn som jeg forstår dere da, så tenker jeg at det ligger i et element i forestillingen som handler om idolisering, og vise frem skadene, og kanskje bare det. Og samtidig ville ikke tilby eller oppfordre til selvskading. Min analyse mye bredere, fordi at jeg ser på ulike elementer og hvordan de spiller sammen, og da synes jeg at dobbeltheten ikke et problem, men snarere det som gjør at forestillingen kvalitativt viktig, for den har så mange tolkningsmuligheter, og derfor taler til så mange ulike publikummere i en gruppe, slik som barneombudet snakket om. Og da det særlig ett element i den forestillingen som ingen har pekt på, som jeg bare må si en til, og det også forholdet mellom danserens embodiment, eller kroppslighet og styrke på scenen, og samspillet mellom det og det som narrativt blir sagt i teksten. Det var veldig viktig for min analyse av forestillingens kvalitet og verdi i kommunikasjon. Og der ser jeg at det en dobbelhet, men jeg synes at den dobbelheten nettopp blir en veldig styrke ved denne forestillingen, som viser til den kompleksiteten Torbjørn mener livet for så vidt består av. Kan jeg bare sånn kjapt? Det så mange som vil replikk på replikkene her da. Men Karstein, vil du si noe til det Gry sa? Ja. Ja. Så får du... Hei, jeg heter Karstein Soli. Jeg har jobbet også med kunstproduksjon på forskjellige måter og gjort det i ganske mange år. Jeg synes det morsomt når vi snakker helt konkret om forestillingen. Og i forhold til det du snakker om analyse, da, så har jeg en litt annen analyse, kanskje. Men jeg synes det spennende det med språket og ikke språket, og nå har det jo blitt påpenkt, og vi ser det jo veldig tydelig at språket på en måte er utenfor danseren, så jeg bare har bare et veldig enkelt innspill, at jeg tror at veldig mye kunne også ha blitt sagt gjennom danseren, hvis danseren også hadde hatt et språk. Og danseren har jo et større språk enn det vi så nå, fordi at jeg oppfatter litt at forestillingen, altså at danseren på en måte sier det samme da, som teksten sier. Så hvis det lå i danseren at hun hadde fått noe språklig å bite i, så kunne det ha kontrastert innad tematikken på flere måter. Ja. Runi, du hadde en kommentar. Ja. Egentlig så kunne jeg jo tenkt meg å si veldig mye. Men hvis man skulle komme litt videre, så hadde jeg lyst til å gripe fatt i noe det ble sagt fra Nasjonalmuseet. Og det at det var mange alternative måter å bearbeide på, uten å bli for overpedagogisk eller den moralske, det normative, for det jo ikke ønskelig sånn jeg ser det heller. Og bare for å skyte inn, jeg har altså bodd og levd i Drammen og Buskerud og tett på Brageteatret. Vi har til og med naboer hvor vi jobber. Det første gang jeg griper inn i forhold til å ha synspunkter om en forestilling i negativ henseende. Men det jo det at kanskje nettopp for å kunne få med alle både grønne og blå og røde prikker i en dialog, en type dialog, så kunne det være nettopp at man ikke satte seg ned og snakket, men brukte mange andre elementer. Vi vet jo innenfor kreative terapiteknikker, Åse Minde bruker kokonger, de bygger, viser innsiden, og den, hun har en bok om det som heter Fra kokong til sommerfugl. Sånn at det jo utrolig mange måter man kan bearbeide ulike uttrykk på, uten nødvendigvis å skulle sitte og snakke. Men jeg har lyst til å si en ting til, og det var at nettopp fordi at jeg denne ene gangen reagerte, så det fordi at gjennom forskning og gjennom arbeid med spiseforstyrrelser gjennom 30 år, og jeg har jo hatt mitt fokus som sagt på forebygging, og selvfølgelig kartlegging, så det nettopp det unike og det spesielle ved spiseforstyrrelser, at det en symptomimitasjon og en smitteeffekt.
Og jeg må si, bare den første åpningen gjorde at jeg fikk helt hakeslepp når man ramser opp alle mulige måter man kan skade seg selv på. Og der det mange måter man ikke før har tenkt var mulig. Og ikke bare det farlig, men det faktisk dødelig. Drikke klor og spise glass og kaste seg utfor, det faktisk farlig. Og det det også som skiller anoreksi, anoreksia nervosa, som spesielt berørt her, som jo veldig marginalt problem sånn i forhold til alle som sliter med spiseforstyrrelser, så det også den lidelsen som har hyppigst dødelighet når det gjelder ungdom. Det kun trafikkulykker som rangerer høyere enn på sånne mortalitetsrater. Sånn at det helt spesielle omsyn som trengs å tas i forhold til nettopp disse lidelsene. Og det tenker jeg, det har blitt litt borte, fordi at man, men som sagt, det mitt ståsted. Fordi at jeg jobber der hvor jeg jobber, og jeg tenker skolen en pedagogisk arena, og hva skal inn i den skolen, og hvordan skal den kunne brukes i det godes tjeneste. Og Ådne, du sa innledningsvis også, hvor kulturdepartementet representert? Utdanningsdepartementet og utdanningsavdelingen innenfor den kulturelle skolesekken. Jeg spør, hvor de? Det hadde vært veldig interessant å vite hvorfor ikke de her. For det jo den dialogen jeg tenker vi må ha, og hvordan ønsker vi det videre, uten at man skal være... Ja, for jeg blir litt lei meg, for jeg føler at jeg blir en liten sånn prusseluske her, og det jeg... Men det noe med å ta det ansvaret, og jeg vil si til Buskerud, og det har jeg vært veldig tydelig på overfor media i Buskerud også. Jeg synes det var dritmodig gjort av Buskerud å gå inn og si at nei, dette stopper vi nå. For de visste sikkert mye bedre enn meg hva de satt i gang innenfor disse kretser. Sånn at jeg synes det var et modig valg, og jeg synes det også har... medført at man faktisk snakker om hva innholdet skal være, hvordan man skal jobbe videre, nettopp for å kunne gi barn og unge den muligheten de har, både for å oppfylle barnekonvensjonens rett til kunst og kultur, og ikke minst til beskyttelse. Ja. Men da har jeg lyst til å bare kaste inn igjen det som vi startet med. Og det på en måte, for du drar det opp. Hva skal vises i skolen, og hvem ansvaret? Og du bruker ord som godes hensikt. Og da kjenner jeg at jeg reagerer litt. Fordi at skal det være et godes hensikt? Er det det vi vil? Vi lever i et demokrati. Et demokrati forutsetter deltakelse. Det forutsetter engasjement, dialog, samtale. Og vi har en tro på at vi har ikke dødsstraff i dette landet. Fordi vi tror på rehabilitering, og vi tror på det gode mennesket. Det ligger som et fundament. Og vi må respektere hverandres meninger og grenser. Og da liksom spørsmålet, hvor skal grensa gå? For du sier at dette første gangen du har grepet inn en forestilling. Ja, og du kommer med en faglig tyngde og et stort maskineri. Men det jo fagfolk som står bak denne forestillingen, som har sett den forestillingen når den var under produksjon, som har godkjent den, og som synes at den strålende. Og da tenker jeg at en profesjonskamp... ikke sant? Da blir det en profesjonskamp, og vi tror jo på, ikke sant? Skal vi da unnta ting fra skolen fordi vi tror at noen vil reagere på det, eller hvor mange skal vi tillate å komme inn med en fagkunnskap utover det kunstfaglige og være med å ta de vurderingene i forhold til hva vi skal presentere og ikke presentere? Og det på en måte den debatten som vi må ta videre ut fra dette konkrete eksempelet. Og da, Per Odd står på talerlista, men du vil ha en kort replikk. Jeg tar til det, for det var både Hågenrud og andre som sier her at utgangspunktet var jo å gjøre noe som bra. Og det var da jeg mente at det godes hensikt, hvor man ønsker å bruke nettopp skolen som arena, hvor man treffer alle.
Det er jo det som er det unike ved skolen i forhold til alle typer tiltak. Men når det er sagt, så er det jo også sånn at Helsedirektoratet og Utdanningsdirektoratet gjorde også en undersøkelse for å se på nettopp det som var rigget for å skulle være helsefremmende og forebyggende. Og det man da konkluderte med i den rapporten var jo også at mye av det som ble gjort som var tenkt forebyggende var skadelig. Og at det gikk veldig mye på personlige meninger og synsinger og veldig lite empiri. Men, og da, siste punkt, og da er det at du sier at det, hva noen mener eller tror. Og det er faktisk ikke sånn at det, jeg bare mener eller tror. Dette er jo vitenskapelig, faglig dokumentert hva slags effekt den type formidling har på symptom. Frekvens for eksempel, eller symptomsmitte. Ja. Perod? Ja, det er interessant. Vi har ifra vært vitne til en profesjonskamp i 22. juli i rettssaken, som er en interessant parallell til debatten her, i psykiatriens kunnskapsfolk og deres påvirkning på våre vurderinger. Men jeg tenker også, uansett om vi lager produksjoner inn mot eller, skolesekken som er av som handler om vanskelige tema, om selvskading, om anoreksi, om overgrep eller om visuell kunst, om form, om farge, om bevegelse, om lyd, så må disse kunstfaglige opplevelsene få mye større plass i skolen enn de har nå. Vi strever, eller vi har en utfordring at vi skal produsere DKS-produksjoner som skal kunne formidles på tre kvarter. Og det gir oss ikke muligheten til å ta kunsten inn mot barn på alvor, eller barn og unge på alvor. Så her må vi som produsenter og de fylkene som legger turnéene også kunne sammen presse på produksjoner som tar mer plass på skolen, som tar flere skoletimer, som tar kanskje flere dager, men som gir både den originale, møkkete eller vakre kunstopplevelsen full plass, og samtidig gir rom til at elevene får lov til å forsterke opplevelsen gjennom å bearbeide dette gjennom egen kreativitet etterpå. Så her må fylkeskommunen også kunne hjelpe oss til å brette ut flere timer og gi produksjonene det rommet de trenger for å kunne få det hele inn. Ja, du skal få en kort replikk, Juni, for nå har jeg hoppet og glemt det så lenge, beklager. Jo, jeg har bare et spørsmål. Når dere sier at forestillingen er produsert og godkjent av fagfolk og vurdert av fagfolk, hvem er fagfolk? Vil du svare på det, Hege? Den er på. Nei, det jeg har gjort er å vise klipp fra forestillingen, vise manus til to som har jobbet med spiseforstyrrelser, eller som er vel først og fremst fagfelt på selvskading i BUP i Sarpsborg. Og de har da sett klipp av det underveis, de har lest manus, og de har vært med i forhold til også utarbeiding av tekst. Deretter så har de sett forestillingen når den er ferdig to ganger, og de mener jo at ikke bare bør den kunne vises utad til på en måte, den friske allmenne hop, men den bør også kunne brukes i et slags undervisningssammenheng for de som faktisk sliter med den problematikken. Når det er sagt, så sier du altså at det som er vanskelig med dette fagfeltet er jo at selv om man har hatt spiseforstyrrelse og selvskading i veldig mange år, så er det jo et ganske nytt område, eller det er mye forskning som skjer, det er mye som kommer opp hele tiden, så det som var gjengs i fjor kan være tabu i år. Og det tar jeg også til etterretning i forhold til det. Men jeg synes at det er viktig at vi også kan ha en diskusjon på nettopp det her, hva kan vi gjøre rundt? Hva kan vi tenke for til målgruppe? Selv om jeg tror at veldig mange av de som starter med spiseforstyrrelse og selvskading starter ikke når de er 15, de starter når de er 10, 11, 12. Så jeg tenker at sånn sett så kan man argumentere om virkemidlene fungerer og så videre, men at man ikke bør ta det opp i ungdomsskolen, det er jeg uenig i. Og så vil jeg bare si til alle dere som har veldig mange velmente råd om hvordan forestillingen bør lages, at jeg har tenkt gjennom det, så det er nøye planlagt.
Ja. Ja, det er jo ikke noe. Det er jo ikke noe analyseseminar dette her. Nå er det... Men jeg ikke... Kan jeg bare... Ja, unnskyld. Fordi jeg tenker jo at kanskje har man glemt en ganske relevant fagperson, og at det er den som faktisk også sitter med erfaringskompetansen, som jeg tenker er veldig, veldig viktig å ha med I en sånn prosess med å lage en sånn forestilling. De som faktisk vet hvordan det og som kanskje kan sette seg litt inn I det og komme med liksom, noen råd. Eller altså, ja, du, ja, gjør det svar for Guds skyld. Mange år den personen som rett og slett kan mene noe om det. Ja, og... Jeg har ikke selv hatt spiseforstyrrelser eller det med selvskading eller ortoreksi eller, men jeg har levd med det på kroppen I, og gjør det fortsatt og har gjort det I mange, mange år. Det Men du har ikke levd med det I kroppen da. Ja, men, det en forskjell der også, men blir jeg veldig spesifikt her. Beklager at jeg avbryter nå. Nå jeg som ventet kjempelenge har fått mikrofonen flere ganger og måtte ha gitt den fra seg. Ja, nå gir jeg ikke slipp på den. Nei, jeg heter Stina Arstad, jobber I den kulturelle skolesekken I Aust-Agder. Det jeg sitter også med sånn pulsen går opp og ned hele dagen. Jeg tenker at det vi kan nok si oss enige I, de aller fleste som her, det at farlig kunst, det vil vi ha. Og at et hvert tema kan presenteres I den kulturelle skolesekken. Men det handler om hvordan, og det handler om hvordan på to måter. Og den ene måten selvfølgelig den kunstneriske innpakningen. Og det andre hvordan den blir behandlet eller bearbeidet etterpå. Og jeg må si, jeg var på det seminaret som Nasjonalmuseet hadde tidligere I juni, var det og det var veldig bra. Og da var jeg en av de som satt og sa, jo, selvfølgelig, det må ut I skolen, og det kjempeviktig, og det veldig bra. Og så tenker jeg at den forestillingen her, hadde ikke jeg ville sende ut I skolesekken. Fordi at og det kanskje noe med hvordan den formen fordi at det en... Et portrett, som du sier, at det et portrett som setter opp et bilde som kanskje ikke så, som ikke stiller så mange spørsmålstegn, som ikke kommer med alternative løsninger. Til forskjell, for eksempel, til den I morgen var jeg alltid en løve, som samme tematikk, den det ingen problem å sende ut I skolesekken, tenker jeg. Og jeg tenker at, uansett så tenker jeg også at det en annen diskusjon, det vi har diskutert målgruppe litt frem og tilbake, Det finns ju en kunstgenre som utan att man drar censurkortet får åldersbegränsningar och det är film. Där blir det liksom sagt att någonting ägnar sig inte för barn under en viss ålder. Och det diskuterar vi aldrig för andra kunstgenrer. Och det är egentligen lite underligt för det är ju en där blir det vurderat som att så starka virkemidler kan vara till skade för små barn som inte kan bearbeta det på egen hand. Och selv om man då sätter in ett apparat så vill inte jag satt femåringen till att se en splatterfilm, ikke sant? För selv om de får snacka om det på eller bearbeta det oavsett. Ja. Men jag och så får lite sån kort tid nu. Ja, och så men bara säga att jo som en sån eller som ett svar på det, vad slags farlig kunst kan vi ha I skolesäcken? Stort sett vad som helst, men den må ikke være dødelig. Jag vill bara komma en replik så för Ida att aldersbegrensningen på kino gjelder offentlig kinovisning unntatt I skolen, filmklubb bare så det sagt Ida? Vi har jo ikke lov til å sette noen aldersgrenser som du ser men vi har faktisk sett opp en advarselsplakat I vår utstilling så vi har skrevet at filmen egner seg ikke for barn da var det der si det at farlig kunst ja, blir bare farlig når vi ikke snakker om det det første av det Det var der. Nå begynner vi å nærme oss veldig slutten. Ja, nå Oddne, lover deg. I rett innlegget, så må de som skal si noe tegne seg, eller så må vi kuttes det. Nå begynner jeg å ta opp det. Vil jeg nevne en gruppe som vi ikke har snakket om overhovedet, og det jo foreldrene til disse barna. Jeg skuespiller, men jeg først og fremst mor. Og jeg tenker at jeg ønsker for mine barn og deres kamerater som alle har sin historie, at de
kan gå til skolen og oppleve farlig kunst. Jeg sender de jeg går på skolen, jeg redd for at de skal bli påkjørt av en bil, jeg redd for at det skal komme en stor, stygg mann og lokke dem med seg hjem, jeg redd for mange ting hver dag. Jeg tenker det fint at de møter farlig, vanskelig kunst, men jeg savner kommunikasjonen fra skolesekken eller fra skolen til meg. For jeg har enda igjen å få noe informasjon om hva mine barn skal oppleve. Og jeg tenker at jeg tror kanskje at man tror litt mye om kunsten hvis man tenker at en farlig forestilling skal velte en unge. Det som velter barn er når vi voksne ikke ser dem og ikke avslører det de bærer på. Og hvis en forestilling kan være med på å trigge at jeg ser at oi, her er en unge som ikke håndterte den forestillingen, eller den opplevelsen, så kan det være en veldig god, et godt utgangspunkt for meg som voksen å ta i fatt i noe som jeg ikke kanskje har slått med da, tidligere. Så jeg tror jo litt tilbake til deg der oppe i hjørnet at den ufarlige kunsten er kanskje neste møtetema. Og at det vil bli vel så hissige samtaler da. Da det Jarl. Det når vi vil så vel for barna våre at vi tar vare på dem, det har både en positiv og en negativ side, og jeg opplever det så ofte med forestillingen seksuell empati, volum 1, handlinger, at lærerne, nei, vi kan ikke vise ungdommen denne her, for det er en vakt som voldtekt, og så da har vi tatt det på alvor og snakket med dem, og så har vi vist dem for ungdomstrinnet med klassen, med liksom tatt godt vare på dem, og da får de så masse ut av det. Og jeg tror at det viktigste her er ikke å si at denne her er farlig og ikke kan vises, men at man tar kontakt med den enkelte gruppe og de enkelte, for det er jo individer alle sammen, og de, noen er du på turné på høsten, så er 8. klassingene veldig små. Er du på turné på våren, så er de ganske mye større. Det er et aspekt. Det er mange sånne aspekter. Og god oppfølging mellom fylke og skolen og gruppa og skolen, det er det som er alfa og omega. Da det mulig for panelet å komme en liten sånn kort sluttkommentar, hvis dere har lyst til det. Det noe dere ikke har fått sagt enda? Ja, det det helt sikkert, men jeg har bare lyst til å si en ting. Altså, for det første som slo meg da jeg så forestillingen altså, på video, etter at jeg hadde måttet liksom puste litt og sånt nå, var jo at det var litt det du sa med hun danseren. Det var jo at jeg kjente jo den at gurmalla, jeg er så glad for at det er en danser som ser sånn ut. Jeg tenkte at hun har en sterk kropp, hun er sterk, og det var jeg var så glad for det, og jeg er glad for at en forestilling som tar problematikken på alvor, tar ungdom på alvor, og nå mistet jeg litt grann på poenget mitt. Jo, jeg er også veldig glad for at en forestilling som ikke er fylt med klisjeer og type den der altså, jeg må slanke meg, det er ikke det, altså, det er ikke det som er greia. Og det synes jeg er en veldig fin ting med den forestillingen. Det vil jeg bare si. Men samtidig så altså, det er jo ingen, altså, jeg har ikke noe svar, men jeg må bare si at jeg ville ikke vist den i ungdomsskolen. Gry? Jeg vil bare si tusen takk for alle kloke refleksjoner som har blitt delt her i rom i dag. Jeg har lært veldig mye, og jeg er takknemlig for at vi har kunnet dele tanker sammen, og kanskje også tenke nye tanker sammen. Ja, det er jeg helt enig. Det er nyttig å kunne snakke sammen, og vi har blitt ganske enige etter hvert. Vel. Så drikke litt champagne. Ja, det er greit. Men alle tema er jo viktig, nettopp kanskje i den verden som vi lever i nå. Vi kan ikke skjerme ungene eller ungdommene fra noe som helst egentlig, for det er bare et klikk unna. Men det handler om den tryggheten det er i forhold til at voksne skal kunne være der og kunne snakke sammen eller bare være sammen. Og at vi har en dialog både i forkant og i etterkant. Og det aspektet jeg hadde også nevnt tidligere med foreldrene,
så er det klart at det er mange som føler seg avvist ved å ikke få informasjon, spesielt om denne type tema. Så igjen til litt av det jeg sa i sted, så det, hvis man skal kunne lære noe av det, så er det vel at man snakker sammen de ulike faggruppene uten at det er en, skal være en profesjonskamp, eller, men å se at vi faktisk har ulike ting å bringe til torgs uten at ja, vi har alle vårt ståsted, og jeg tror at det er nyttig. Ja. Ida? Si takk for at vi ble invitert. Okay. Jeg har lyst til å si at vår produksjon er jo ikke den kulturelle skolesekken, så vi, det er ikke alle tema som får samfunn, men det er en veldig viktig diskusjon vi har hatt allikevel, som minner mye om det vi har hatt i museet før vi produserte dette. Og vi skal fortsette den diskusjonen. Ja. En annen gang. Fortsette diskusjonen, det skal vi gjøre. Peron. Og vi har 20-tals DKS-produksjoner i tillegg til denne ketchup og blod også, så vi skal nok inn på farlige temaer der etter hvert. Men vi er jo her i for seg fordi vi tror at kunst er viktig for folk, at kunstopplevelser gjør oss til mennesker som bedre kan forstå verden og våre medmennesker. Og det må vi bære med inn i våre produksjoner. Og kunst blir bare farlig hvis den ikke blir vist og ikke blir snakket om eller berørt. Og når den berører ting som allerede er tabuer og det er moralske rammer, da treffer vi noe veldig viktig. Så kunsten skal fortsette å treffe de punktene som allerede er tabubelagte. Og der har jeg har ikke sett forestillingen dessverre, men det skal jeg gå og gjøre nå på YouTube. Ja. Så den har berørt noe, og det er veldig bra. Og der skal vi være.